Skal vi gå gjennom Halleluja av Leonard Cohen. Først så skal vi se litt på fingerspillet, som det er vanligst å bruke på denne sangen. Det er ganske greit. Sangen går i 6/8-takt, så man teller som 6 slag i hver takt. Og det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og fingerspillet som vi da bruker er følgende. Så da vil jo det variere litt i høyre hånd med hvilket grep man spiller, men det skal vi se på etter hvert. Sånn som mønstret er da, så bruker vi tommelen på den mørkeste strengen, pekefinger på tredje lyse strengen, langfinger på andre strengen og ringfinger på første strengen. De har hver sin streng hele sangen igjennom. Det eneste er da tommelen som varierer litt i forhold til hvilket grep vi tar. Så går det altså på sjette streng, tredje, andre, første, andre, tredje streng. Rundt og rundt. Det mønstret er så å si på alle grepene, men det er noen få unntak, og det er der man skifter raskere da, eller dobbelt så rask, sånn at vi rekker bare telte 3 på grepet. Det skjer først på C-grepen på linje 3, but you don't really care, det andre C-grepet der, og også på D. Så C og D, da rekker vi bare 3 slag, og da spiller vi følgende. Så da, siden da vi har C, så blir det den femte strengen i bassen. Men altså, mønstret er bass, tredje streng, og så første og andre streng samtidig. Og så tilbake igjen. Nei, det blir bare det, ja. 1, 2, 3. Og så skifter til D, samme mønstret der. Forskjellen var jo da bassen blir på fjerde streng. Jeg ser det. Fjerde, tredje, andre, første streng samtidig. Ja, vi skal jo se mer på fingerspillet nå når vi skal gå gjennom grepene. Da vil jeg også vise hva som blir bassen i de forskjellige grepene. Sangen begynner da med et G-grep. Og det kan jo tas på forskjellige måter egentlig, men vi skal ta det på denne måten, som er ganske vanlig. Mest vanlig er jo slik som dette, men i denne sangen så klinger det fint at vi har lillefinger på tredje streng, først på E-strengen, nei, første streng, tredje bånd, og så har vi ringfinger på tredje bånd, andre streng, pekefinger på andre bånd, femte streng, og langfinger, tredje bånd, sjette streng. Fingerspillet blir da at tommelen ligger på den mørkeste strengen, siden det er den dypeste strengen vi bruker i grepet. Og som vi viste i sted, så blir pekefingeren ta seg av tredje streng, langfinger ta seg av andre streng, og ringfinger ta seg av første streng. Så fingerspillet blir da på intro, og så er det litt annerledes, det skal vi se på etterpå.
Så er det e-moll 7. Den kan vi ta sånn som dette. Man kan jo også ha med langfinger her på andre bånd, fjerde streng. Men jeg har droppet den når jeg spilte i stav, fordi man spiller jo ikke på den strengen uansett. Så da synes jeg det er greit å bare ikke ta den med. Her ser vi at lillefinger og ringfinger ligger på samme sted som på G. Det er også pekefinger. Så det betyr at det eneste vi skal gjøre når vi skifter fra G til e-moll 7, er å ta opp lange fingre. I høyre hånd så blir det akkurat samme fingerspillmønstre. Fortsatt den mørkeste strengen i bassen. Så, vi skal gå gjennom de andre grepene også. C, vanlig C, ringfinger på tredje bånd. Femte streng, langfinger på andre bånd, fjerde streng, pekefinger på første bånd, andre streng. Her, siden i C-grepet, så har vi ikke med den mørkeste strengen. Så da må vi skifte bassen med å flytte ned til femte strengen med tommelen i høyre hånd. Da får vi den liggende der. Mens de tre andre fingrene beholder samme strengen som tidligere. Sånn blir det da med C. Hvis vi følger sangen da, så har vi jo kommet ned til tredje linje nå. Da har vi spilt C en gang, en runde. Og så kommer jo der vi skal ta C og D, som bare tre slag. Så blir det... Og så er det på G igjen, som vi har lyst til. Og da er det tilbake til dette andre fingerspillet, som går i seksdeltakt. Så er det D, seksdeltakt. G igjen, seksdeltakt. Så er det C og D, tre slag hver. Så er det E-moll. Her kan vi ta vanlig E-moll, sånn som dette da. Pekefingeren blir da liggende på andre bånd, femte streng. Lange fingre på andre bånd, fjerde streng. Egentlig så hadde vi ikke trengt å ha med fingrene på disse her, for vi spiller jo ikke på strengene. Vi spiller ikke på fjerde og femte streng når vi har fingerspill. Men det kan jo være greit, for en plass er det jo greit å ha fingrene, så kan du like så godt bare ta grepet. Men det er jo valgfritt. Det var e-moll. Så kommer C, D, så kommer det en som heter dis, dim. Når det står kryss bak en D, så sier man da dis. Det tar vi sånn som dette. Da har vi altså pekefinger på først. Første bånd, fjerde streng, ringfinger på andre bånd, tredje streng, og lillefinger, andre bånd, første streng. Så har vi med den løse andre strengen. Og fingerspillet blir da fjerde streng, tredje, andre, første streng, andre, tredje streng. Så er vi fremme med e-moll. To runder med e-moll med det fingerspillet med seksdeltakt. Seksdeltslag. Så kommer refrenget, og det består av samme grepene med C. To ganger C. To ganger e-moll. To ganger C igjen. Ta litt om starten, for der har vi at det er litt annerledes fingerspill i starten, jeg glemte å si. Da, hvis vi har den første G-en, så går det først sånn som vanlig, men vi tar
tar ikke med tredje strengen når vi skal ned igjen. Vi stopper det, og i stedet for å ta tredje strengen, så tar vi en bassgang som tar med bassen der på andre bånd, på den mørke strengen, som leder da ned til den mørke strengen. Løs E-streng. Så hvis man bare spiller bassen, da, så blir det... Vi kan ta og spille gjennom sangen i langsomt tempo.